36.374 kroner. Alma, er det du som har ringt til servicenummer? Det er til sex-telefon. Nu blir jeg å komme. Skal jeg vente på deg? Ja. Jeg holder igjen. Nei, vet du, jeg klarer ikke å holde igjen. Velkommen til Skoddheimen. Ikke drikk til dere spyr, og ikke bli gravide, ok? Jeg er så jævla drittlær av å holde. Der er Arthur. Hei, Arthur. Han var borte med en pikken. Han stilte seg ved siden av meg, så åpnet han buksesmekken og så dyttet han bort til låret mitt. Sånn her. Vet du hva Alma nettopp sa? Nei. At du var borte med pikken. Takk skal du ha, Alma. Hver natt drømmer jeg at Arthur kommer inn vinduet mitt. Jeg blir mjuk, og Arthur blir hard. Hallo? Alle vet hva du sa. Ingen kommer til å prate med deg. Er det noen som har gått bort til Alma med pikken i det siste, eller? Det er noe unormalt med Alma. Jeg er ikke gal, sikkert ikke. Jævla tensinghåret. Det er liksom så vanskelig å få sagt hva jeg føler. For du er så... upopulær. Ja. Skal ikke bare innrømme det? Du gjorde det. Alma Solheims lid. Utstøtt og svikt av alle. Satan, skal deg med! Pick. Du er syk. Vi skal være sammen. Drit i idiotene. Pikk Alma Rule.